Hei, jeg heter Johanne, og i dag tenkte jeg å fortelle litt om serien Exit, som er en serie med escape room-spill. Det er basically bare et escape room på boks. Det finnes i veldig mange varianter, i forskjellige vanskelighetsgrader. Alle sammen har vanskelighetsgrad på utsiden av boksen, så du kan velge akkurat den som passer for deg. Hvem liker vel ikke escape room? Man har ikke alltid tid til å gå ut, så det er greit å ha med seg inne. Eller ta den med seg på tur. Og disse spillene funker for alle. Uansett om du er god på puzzles eller ikke god på puzzles, så lærer du det fort når du spiller Exit. Jeg tenkte jeg skulle vise dere litt hva som er på innsiden i et Exit-spill. Så her skal dere få være med å åpne den sunkne skatt. Den sunkne skatt. Som er en av de beste å starte med hvis ikke man har spilt så mye escape room før. Hvis ikke du er helt vant til escape room tankegangen, så kan det være lurt å starte på et lavt nivå. Inni Exit-spillene så har vi en regelbok. Viktig å ha. Det Exit-spillene blant annet er kjent for er denne her, som er en sånn kodeknekker som du bruker underveis når du spiller. Og dette er noe som vil gå igjen i alle Exit-spillene, bare at de selvfølgelig vil ha forskjellige tall og symboler og sånn. Men den bruker man for å knekke koder. Det man som regel gjør med en kodeknekker. Ellers så har vi her, ser du som vi har litt, så vi kan lage 3D kanskje. Litt tokens av noe slag. Her har vi også selve storyen. Inni denne boka her så har man også puzzles som man skal gjøre. Det var kanskje litt spoilers, men her er det også litt puzzles. Så her har vi litt små krystaller. Så jeg regner med at her er det noen puzzles med farger og sånn, kanskje. Og her er det også kort. Og som det står, stopp! Ikke gå videre her før du faktisk skal gå videre. Og det er egentlig alt man trenger for å spille Exit. Som betyr at det er veldig lett å ta det med seg. Overalt. Så da tenker jeg at vi bare hopper rett til ekspertnivå på Exit. Og her skal du være god for å få det til. Så får vi se da om det er så stor forskjell på innholdet egentlig, eller om det bare er selve pøslene som er annerledes. Jeg mistenker at det er mest på pøslene som er litt vanskeligere. Oi, her har vi flere stopp, ikke gå videre her. Jeg synes alltid det er litt spennende, det er derfor jeg elsker legacy-spill og sånn. Fordi det er ting du ikke kan åpne før du får beskjed. Og jeg blir så nysgjerrig. Igjen så har vi regelboka, hvor det også er litt story. Og igjen kodeknekkeren. Det ser den ligner veldig på den forrige. Men her har vi litt andre symboler og andre ting man må tenke på. Flere små tokens, papirbiter, 3D-terreng, kall det hva du vil. Og til slutt så har vi da kortene og selve oppgaveheftet. Jeg tenkte også å vise at Exit kommer med tema. De kommer i hvert fall, har kommet noen med tema, og jeg regner med at det bare kommer flere og flere. Og kanskje den kuleste er Skygger over Midgard, som er Ringens Herre Exit. Det har også kommet en Sherlock Holmes Exit, som jeg også synes ser veldig spennende ut. Men den finnes bare på engelsk foreløpig. Mens veldig mye av Exit er også på norsk, så du kan velge. Jeg tenker at alle Ringenes Herre-fans burde jo prøve å spille Exit. Se på det her liksom. Det er nydelig. Og her har vi kodeknekkeren. Igjen. Synes ikke den blå fargen passer helt til, men det går bra. Jeg var litt utenfor kamera. Ok, her har vi kodeknekkeren i hvert fall. Her har vi et kart. Skal vi se. Altså, for enhver Ringenes Herre-fan, så føler jeg at dette drar på eventyr med et lite Midgard-kart. Det må man jo. Dette er spennende. Det hadde vi ikke på noen av de andre. Den her regner med at også skal brukes på gåter av noe slag. Den var veldig kul. Og her har vi The Second Breakfast, regner jeg med. Litt diverse kort her. Og igjen da. Kortstokken som man ikke skal se på før man får beskjed om å se på den. Håper jeg at det ble inspirert. Exit tar rundt en time å spille.
Litt avhengig av hvor kjapt man tar puzzles. Det er for 1 til 4 spillere, som betyr at du kan også spille det alene. Hvis du bare trenger litt sånn underholdning den dag du hjemme alene. En annen viktig ting å huske på med Exit er at for å løse et par av puzzlene, så må du gjerne brette ting, klippe ting, ødelegge komponentene rett og slett. Som betyr at en boks med Exit kan bare spilles én gang. Jeg håper dere ble inspirert til å teste Exit og ta med dere et lite escape room hjem. Jeg vet at jeg har i hvert fall kjempelyst til å spille Exit, Ringenes herre. Så får dere kose dere med det.